velkommen tilbake til Vestfold i dag. Vi er nå i Larvik på Framstadion, og Bjarte, hva er det som skjer her i dag? Nei, i dag er det fotballturnering for, ja, for attføringsbedrifter i Vestfold, og så har vi også fått med grep fra Grenland. Så skal vi ha en fotballturnering for å kåre da, hvem som er beste attføringsbedrift i Vestfold og Telemark. Hva er det som er tanken bak å sette i gang en sånn cup? Nei, tanken bak er egentlig at vi har hatt en fotballgruppe nå i over et år, og de guttene trener en gang i uka, som er en del av, på en måte, av programmet de sitt i uka. Og så synes de det er litt gøy å spille kampe da, ikke bare trene. Så vi tenkte vi må få med oss noen å spille kampe med, og da tog vi kontakt med de andre fire byene da, og de andre attføringsbedriftene. Mm. Og de var jo positive med en gang. Men går dette her under det dere driver med innen attføring? Ja, altså vi har de fleste av de deltakerne som er med oss, de går i et ungdomsprosjekt. Og der er jo på en måte tanken at de skal også utenom å få jobb skole som er hovedmålet, også gjøre andre aktiviteter på dagtid for å komme i gang igjen. Som fotball, klatring, tur, andre ting. Så har vi ulike grupper da. Og fotball er på en måte en av tilbudene i uka da. Mm. Så fysisk aktivitet er en inngang til arbeidslivet? Mm, det tenker jeg er veldig viktig. Og det er ofte en veldig god start for veldig mange som har vært ut forbi arbeidslivet enten i lang tid, eller ungdom da, som har vært ut forbi skole i lang tid. Og da kommer i gang med aktiviteter, stå på morgenen igjen, ha noe å gjøre. Og da er for eksempel fotball en av de aktiviteterne som jeg har funnet ungdommer synes er veldig ålreit av. Hvor mange er det som er her i dag og spiller fotball? Jeg tenker det er rundt 70 stykk. Og så er det ganske mange å se på. Og så jobbintro i Horten, de hadde jo med to busser, en minibuss og en buss, så de kom med 60 stykk. Så jeg tror det er rundt 150, tenker jeg, til sammen i hvert fall. Kanskje mer også etter hvert. Og hva får vinneren? De får en svær bokal og gullmedalje. Ja. Og masse heder og ære. Og masse heder og ære, ikke minst. Det er viktig. Ja, nå er det snart så den blåser i fløyta. Er dere klare for kamp? Ja, veldig klar. Jeg føler at vi har et bra lag. Vi kommer til å nå langt. For dere har trent ganske mye. Ja, vi har trent i to år nå, sammenhengende hver mandag. Så vi føler oss en godt sammensveiset gjeng hvertfall. Hvordan er det å være sammen med disse folka? Nei, det er jo bare moro å se at vi får samlet en så bra gjeng fra andre byer og sånn. Så det blir bra. Hva betyr det for dere å ha den muligheten til å trene fotball sammen? Nei, det er jo... Nei, jeg synes det er kjempebra, ja. For hvis ikke vi hadde hatt det, så hadde vi bare flyttet hjemme og surret, kanskje. Ja. Det blir litt i bedre form, da. Det gjør vi godt. Har du noen taktikk for kampen i dag, eller? Vi skal i hvert fall gå ut høyt mot de lagene vi ser vi klarer å spille, og så skal vi ligge lavt mot de vi ikke klarer å ta. Sånn før kampen nå, da, er det noe pep-talk og sånne ting? Ja, nå kommer vi treneren til fram, og så nå inn klokka 10:30 og skal... Gi oss en pep-talk, så det blir moro. Så det er eksperthjelp også, altså? Ja, visst det. Så da blir dere vanskelig å slå? Ja, vi satser på det. Vi skal gi dem en kamp om pokalen, i hvert fall. Men er det fair play og sånt på dette her, eller? Det er det selvfølgelig. Det er jo bare moro. Så det er jo ikke noe stygge taklinger og sånt, så det, ja. Men det er jo moro å vinne for det. Kampene er godt i gang her i Larvik. Vi skal avslutte for i dag. Etter oss kommer brus, og vi ses igjen i morgen. Ha det riktig godt!